skal vi vende blikket utenriks, for han overlevde drapsforsøk med nervegift. Men hvilken skjebne venter Putin-kritiker og opposisjonspolitiker Alexei Navalny nå? Da han landet i Moskva i går kveld, ble han arrestert og skal foreløpig sitte fengslet frem til 15. februar. Og vår korrespondent i Moskva, Jan Espen Kruse, hva slags oppmerksomhet har denne hjemkomsten til den så mye omtalte opposisjonspolitikeren nå fått der du er? Ja, de statlige mediene, de store TV-stasjonene, de gir ikke Navalny mye oppmerksomhet. Det blir knapt nok registrert at han er kommet tilbake, men de mer liberale mediene, de følger denne saken veldig tett. Og det var stor oppmerksomhet rundt det at Navalny ble arrestert med en gang han kom gjennom passkontrollen på hovedflyplassen her i Moskva. I dag har det jo også blitt kjent at han har blitt varetektsfengslet i 30 døgn til 15. februar. Og ifølge noen russiske medier så har han blitt fraktet fra den politistasjonen i nærheten av flyplassen og til dette fengselet her, et annet sted i Moskva, der det kalles Matrosens stillhet, dette fengselet. Det er sannsynligvis der han skal tilbringe den neste måneden. Mm. Men hvorfor var det viktig å arrestere og varetektsfengsle han når han kom tilbake? Ja, det er teknisk sett så er det fengselsvesenet som sier at han har brutt betingelsene for en betinget dom han fikk i 2014, nemlig at han skulle melde seg to ganger i måneden. Men det vil jo si at det kunne kanskje være vanskelig når han ble forgiftet av denne nervegiften Novichok og var i koma og til behandling i Tyskland. Men russiske myndigheter mener at han skulle ha kommet tilbake tidligere og meldt seg. Men naturligvis den virkelige årsaken til dette har jo med politikk å gjøre. At det er store motsetninger, for å si det mildt, mellom Alexei Navalny og president Vladimir Putin. Mm. Jan Espen Kruse, både Norges utenriksminister og en rekke andre utenriksministre og sentrale politikere i Vesten har jo fordømt denne arrestasjonen. Men ut fra hvordan historikken pleier å være, det gjør kanskje ikke fullt så stort inntrykk i Moskva? Nei, det gjør jo ikke det. Altså, dette er vel en pris som de russiske lederne har regnet inn i dette regnestykket. At internasjonal fordømmelse og kritikk og krav om at det må settes fri, det regnet de med skulle komme umiddelbart, og det har det jo kommet fra hele den vestlige verden. Det russiske utenriksdepartementet sier at vestlige ledere får heller konsentrere seg om problemene i egne land enn å bry seg om hva som skjer internt i Russland. Så det er en fullstendig avvisning av hele problemet fra russiske myndigheters side. Synes kanskje vi har hørt det før. Geir Flikke, professor ved Russlands studier ved Universitetet i Oslo. Du ga nylig ut boken Russlands rebeller, og har også skrevet en kronikk i Aftenposten med titelen «Hvem er Alexei Navalny?». Hvem er han, og hvorfor denne oppmerksomheten? Historien om Navalny er en egentlig ganske interessant historie med tanke på det politiske fenomenet som han har utviklet seg til å bli. Han begynte jo som ungdomspolitiker i et liberalt parti som het Jabloko på midten av 2000-tallet. Han ble sparket ut av det partiet, dels fordi han kritiserte ledelsen, og dels fordi man mente at han hadde etnonasjonalistiske sympatier. Så engasjerte han seg da i en marsj som heter Russisk marsj, eller Ruski marsj, og deretter så gikk han inn og så stiftet dette fondet for bekjempelse av korrupsjon, som han har ledet nå i en cirka 6-7 år. Dette fondet er en interessant sak, det er internettdrevet, de driver med korrupsjonsavsløringer, de bruker offentlige register og henter inn informasjon om russisk elite som de legger fritt ut på internett. Men burde Putin frykte ham? Han får jo for all del veldig oppmerksomhet her i Vesten, selvsagt. Så kommer han hjem, og så bærer det rett til fengsel.
Vel, han har jo vært en torn i siden på dette tilsynelatende svært kontrollerbare autoritære systemet i lang tid. Og etter hvert så har hans synlighet ute i gatebildet og som korrupsjonsavsløre gjort at han også har fått større oppslutning. Så skal det også nevnes at en rekke av hovedstatsmediene i Moskva, Vedomosti for eksempel, har jo premiert han for å drive en offentlighetspolitikk som man ikke ser i Russland. Altså det vil si da han gjennomførte sin presidentvalgkamp i 2017, så reiste han da rundt i de midtre regionene i Russland og holdt offentlige møter. 27 forskjellige steder var han. Og dette fikk jo da fikk han omtalen som den mest publiserte eller den mest offentlige politikeren i Russland i 2017. Da er det jo forskjellige grunner som gis for at han må varetektsfengsles for så vidt. Men samtidig, når han har vært så mye omtalt som han har vært i vestlige medier på grunn av denne forgiftningen, så gir jo egentlig Putin eller russiske myndigheter ham enda mer oppmerksomhet ved å varetektsfengsle ham. Ja, det er det som er paradokset med denne Navalny, altså at hans synlighet blir på sett og vis både en beskyttelse og et våpen, og det blir også noe som bidrar til hans medialisering, da, for å bruke et faguttrykk, det vil si han blir en mediepolitiker som er svært synlig. Og dette, og nå også det siste, at han da til synlig at han er helt uredd, altså han viser et nesten overmenneskelig mot, kan jo også for så vidt bidra til å styrke hans posisjon ytterligere. Men hadde han blitt værende i Tyskland, så hadde han jo kanskje blitt en parentes i historien, og en som forsvant og aldri kom tilbake, så hvis han skal gjøre seg gjeldende, så måtte det vel være et poeng å også reise tilbake litt med noe uviss skjebne. Definitivt. Han har jo profilert seg som en mann som ønsker et fritt Russland, og det kan han altså ikke gjøre fra utlandet. Han vil ikke havne i denne eksil-russer-fellen. Han vil egentlig drive med aksjonisme i Russland, og derfor så tror jeg dette er også den viktigste grunnen til at han faktisk vender tilbake. Mest aksjonist ut fra historikken hans, politisk sett, er han sterk nok til å være en reell politisk utfordrer til en mann som har ledet Russland i en drøy generasjon? Vel, det russiske systemet er jo toppstyrt og nå også ganske personifisert. Og det er klart at det er jo den nisjen Navalny sikter seg inn mot. Når det er sagt, altså hans politiske ståsted, så har jeg omtalt han som en populist i boken, altså det vil si at han bruker argumenter fra høyre- og venstresiden, disse vertsideologiene, til å profilere sitt veldig aksjons- eller handlingsorienterte program. Ok, da ble vi litt klokere. Takk skal du ha, Geir Flinke, professor ved Russlandsstudier ved Universitetet i Oslo, og også forfatter av boken Russlands rebeller.